Kjør, Wang, kjør! Kjør for alt som finnes! Bilen min greide fucking så falle av Nei. Kanten. Wow. Heldigvis falt ikke jeg ut i da. Det er bilen. Nei, nei. La oss bare drite det stedet her. Ja, gjør det. Er du foten min? La oss bare drite det stedet her også. Eller ikke. Åh. En ble sittende. Nei, nei, nei! Jeg prøvde ikke engang. Roller mine som ødela styringen. Vi sier det, vi. Da er vi tilbake igjen. Piano, André, altså. Nei, nei! Se her! Nei. Se her! Ser du hvilket våpen det er, Andreas? Åh! Ja! It's genius. Søren. Nå løper den, nå løper den! Åh, ok, greit, det var dårlig timing. Vel, det er evig mamma her. Mitt favorittvåpen! Finally. Justice can be served. Jeg bare kommer inn med bilen, ja. Skal jeg ikke ta mer ammo? Ok, ja. Kisten er klar. Hva er det du... Kyrre, jeg tåler litt bak i det. Faen, det var litt dårlig. Å, endelig så one hit ordentlig, ass. Deilig. Sweet. Nei, vent litt, er det Manhax? Vi eier dem nå, da. Mhm. Åja. Piano, Andreas. Drep meg. Cover me while I reload. Ja, gjør det, Andreas. Cover me. Vi skal se. Vi får gå til bilen. Vent litt, vi må disable. Ok, greit. Sånn, går dit. Åja. Kisten er klar, han. Nei! Ja, skjønner jeg. Der, ja. Sånn, nå har vi disablet. Det er energy. Fyllen. Sånn kan det gå. Det er bra. Det var egentlig ikke nødvendig for å spåne, så ser man en bil der, eller... Et riktighet. Ok, coast is clear. Andreas. Ja, et skudd. Hæ? Snu deg i spillet mot meg. Ja. Du ser så stygt, du er så der. Casting it out. Need more players to continue. Der. Ok. Server is changing love. It is hoof, it is not bug. Retrieving. Sending. Der da. Ok. Back in action. Yes. Dette er en... Jeg har følelse at jeg automatisk svinger til siden. Ja, den gjør det. Det er sikkert fordi du veier mye mer, tydeligvis. Fy faen, ass. Dø! Vent litt, vi må sjekke det huset her. Det er ikke... Du vet hva som er over oss? Her er det ammo da, til Magnum. Det er fint, Magnum er bra. Men det er bare ett problem. Ah, men det fløy forbi oss, så... No worries. Ok, la oss snipe de. Ja, vent, vi er på gang. Mot stålen.
Forstår det. Jeg ser det. Åh, helt borti der, ja. Ja. Så står det en på den andre der også. Ja, bom. Nei, nei, jeg kan ta den. Hvis jeg ser den. Der. Åh, nice. Sniping. Lite, nå har jeg ikke ammo igjen, vet du. Ikke heller. Søren, jeg glemte at vi skulle dra tilbake til å bare fylke på før vi dro. Ja. Det var ikke så mye du kunne ha om gangen, bare 8 bolter. Ja, 8-9 totalt med den du hadde glad, men jeg tror kanskje det er noe mer her. Ja da, jeg tror det er. Nei, det er ikke det. Den beste enden var i stedet. Våre beste kompiser. Men hvordan skader de så mye? Åja, ikke rart når det er frikings. Han ene brenner. Nei! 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 Den er... Den er likevel så fjent, Luna. So close. Nå må jeg her, hvorfor? Er du inn? Hvis jeg bare si... Ok, let's do it! Denne gangen er det krig. Og pass på den svære tingen som kommer til å prøve å drepe oss. Hvis det bare gikk an å kjøre sånn. Køyre. Køyre. Men hvor... Altså, du kan ikke... Det går ikke an å gå rolig i Half-Life. Det går heller ikke an å rushe det. Det går ikke an å gå medium. Du må jo fuckings... Spill ikke an. Det kommer en sånn dude hitover. Musikken bare gjør det mye bedre. Ja, Benny. Sånn kan det gå. Ok. Jeg bare har rolig musikk i bakgrunnen her. Veldig, veldig stemningsfylt. Ja. Don't you worry about a thing, lad. Jo, come back. Det finnes ingenting på planeten som er verre. Og jeg tror zombier vil det. Ja, ikke sant? Nå har jeg lyst på zombier igjen, altså. Egentlig, ja. Og så møter vi en Tillin. Ja, men han Tillin har ikke vært et stort problem enda. Si det til en Tillin, Karl. Ja. Combine shotgunner står oppe. De skader noe fy. Dead Wang is dead. Let's use this against them. Let's use this. Åh, jeg fikk litt mer ammo på The Crossbow. Er kisten klar? Tror jeg det. Det er bra, det er bra. Yes. Hallo, er du hjemme? Andreas, jeg kommer ikke opp. Åh, jæven, den er så tung, ja! Ja, det er det. Ja, du vet ikke hva jeg snakket om en gang, for du var ikke her og så det. Benny, I'm marching! Jeg kommer ikke! Ok. Skikkelig sånn der... Screamer. Stalking. Ja, fucking tvært. Hæ? Nei, Benny! Vi har en point in the office! HÅ! Dø, Abomination! Faen! Jeg har vært livredd. That piano. Vent litt. Vi kan gå gjennom... Tør jeg, virkelig? Jeg gjorde det. Jeg trodde nesten det skulle være 10.000 zombier for han der, men... Forhåpninger. Ja. Ok. Der, ja.
Det er helt trygt. Det er ikke noe spesielt, ja. Du prøvde å sette meg på fyr, på flamme. Det ser ut som... Ok, det er flere zombier under her, så vi går ikke under her. For så. Det er rett under plattformen vi er på. Fuck. Skal vi se om en grenade launcher gjør susen? Nei. Nei, nei, jeg hopper, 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 jeg hopper. Nei, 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 ikke dø, ikke dø. Need more place. Phew. Ja, ja. Jeg tar på en crossbow, så kaster jeg det på det. Hvor er du? Inne i huset til løs. Åja, du er tilbake der, ja. Hva faen er den lille... Ta imot, Benny! Ta imot! Ah. Den er fint, da. Det er zombie nede der. Nei, søren, nå går vi bare videre, altså. Take it. De kan ikke gå gjennom dører, eventuelt. Nei. Vent litt, hva gjør du helt fremme der? Jeg ser på deg! Åh, ice, ice. Wow, Benny. Wow. Barnacles! Du, sør dere, jeg er jo akkurat sammen. Ok, let's not waste ammo, ja. Ikke greit, dette er litt sånn... Interessant. Liksom som de der som driver på i Russland, de klatrer opp i de der høye mastene og alt det der. Passende. Ja. Oi, en liten headcrab. Oh, ammo. Oi, okay. Er det bare meg eller ristebrua? Åh, faen. Nei, nei. Penner. Nei, ikke si det. Hva skjer? Hva skjer? Hva skjer? Ikke si... Hva er det som skjer? Jeg vet ikke helt. Er det noen som kjører over, kanskje? Ja, det er tog. Åh, all that makes sense. Så makes sense, da. Ser du den fuglen der? Ikke det. Er det en fugle der? Ikke det. Hvis du skal drepe en fugl, så burde du kanskje greie det. Den var små, ok? Ok. Den er veldig små. Why do we need all this ammo? Noe sier meg du kommer til å trenge de RPG igjen snart. Åh, jeg traff den forbanna crossbowen her med min. Flott. Nei, nei! Oi, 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 jævlig. Penny, hva har du gjort? Jeg trodde jeg skulle falle ned. Det er greit, det går ikke an, jeg må gå opp. Jeg sniker meg. Gjennom. Greit, ta pingleveien, du. Pingleveien? Hva er dette for noe sadistisk opplegg? I don't know. Oi. Jeg vil ha mer crossbow ammo, please. Samme, eller nei, vet du hva jeg... Hva i all verden er en headcrab der? Get the fuck out of here! Vel, du vet, headcrabs har en vane for å drive og komme på de verste steder, tenkelige steder. Ja. Hvordan, oi. Hei, Benny. Det går ikke, men... Pinglevei, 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 pinglevei. Oh, se hva jeg fant. Ammo. Jeg tror du gikk pinglevei. Jeg er klart. Vel, hvor skal vi? Vi skal ned hit, og så skal vi gjennom døra her. Åh, er det en dør der? Ja, men ja, så ikke ja. Du for at du gikk pingleveien. Åh, Oi, oi da. Det er ikke hvordan det blir, oi. Nå... Jeg føler at jeg er jævlig uoppmerksom og uforsiktig. Ja, det føler jeg også. At du er, alt da. Takk. Nei.
Ja, tack och lov, jag trodde jag måste komma hela vägen. Nu kommer den, nu kommer den. Där kommer någon också. Har de turrets då? Ja, tydligvis. Är det ingen ände? Cover me while I reload. Gud, det var elände. Där. Ser sånt ut. Vill du gå in? Åh, granat. Like a balls. Like. Det kommer flere. Like flere. A balls. Nå kommer de. Jeg skal overrumple dem. Hvem respawner du? Hvorfor? Vent nå litt, hvor skyter de fra? Jeg kødde meg... Hvor... Benny. Vent. Benny. Jeg vil ikke dø. Du skal ikke dø. Ikke så lenge jeg heter Bennis. Noe jeg egentlig ikke heter. Dennis? Bennis? Det går. Ok, nå er jeg klar. Jeg er klar for action. Jeg har øvd hele livet mitt til dette. Gå på hver cannon fodder, du. YOLO! Der aner jeg hver nå. I did it, Benny. You make me proud. I died for my country, for my people. I'm proud of you. Hvis du dør nå, så... Vil alt ha gått til tap. Åh! Der kommer den! Nei! Andreas! Spawn! Nei! Jeg har hatt opp fram! Ok, vi går til å hoppe litt frem. Jeg må ha igjen!